Skal vi bare burne litt vi nå? Jeg har sagt til Asgeir at hvis dette går galt, da må han ta valgkampen til KrF. Det ordner vi. I september. Ja. Trykk deg på den svarte. Nå? Ja. KrF-leder Knut Arild Hareide tok sporty imot utfordringen da han ble spurt om å teste den nye Tusenfryd-attraksjonen Burnout sammen med Asgeir Borgermoen. Etter den fartsfylte kjøreturen var det naturlige spørsmålet om KrF-lederen var redd da det sto på. Ja, det var et godt spørsmål. Asgeir, kom bort her. Jeg fikk et vanskelig spørsmål da. Altså, de spør meg om jeg var redd. Og jeg har jo et prinsipp, jeg må alltid svare ærlig. Ja. Jeg trenger ikke si alt, men jeg må alltid svare ærlig. Så hvordan opplevde du meg? Ikke redd i hele tatt. Nei, satt og smilte og satt på du. Men jeg tenkte at det er klart at det er noe annet å sitte på enn å kjøre selv. Holder du det? Ja. Er det greit? Ja, bare litt til. Skal vi børke litt til? Ja, litt til. Ok, da tar vi opp. Asgeir Borgermoen er blant annet kjent som programleder for Viasat 4-programmet Garasjen, og etter kjøreturen ga Knut Arild Hareide toppkarakter for opplæringen. Jeg var veldig glad det var Asgeir som var sjåføren. Så jeg tror jeg kan si at jeg var ikke redd, men det var på grunn av Asgeir. Oh. Han var bra sjåfør. Han er knallgod sjåfør, men jeg tror han har trent mer enn meg. Selv om han satte stor pris på de fartsfylte stuntene på Tusenfryd, ber Knut Arild Hareide feriebilistene ta det rolig på gasspedalen. Ok, nå skal vi gå til rampen. Ok. Keep strong, ok? I keep strong. Det ene var at dette er en mulighet til å sette oppmerksomhet rundt trafikksikkerhet. Og vi vet at juli er den mest farlige måneden på veiene i Norge. Den måneden flest dør og blir hardt skadet dessverre. Og derfor så er det en mulighet til å si at nå må vi ta det med ro. Når vi setter oss i bilen, så må ikke vi tenke at ferien starter når vi er kommet fram. Men vi må tenke at vi er på ferie når vi er i bil. Vi må nyte av det, vi må slappe litt av. Og så andre grunnen var at jeg synes dette virket veldig artig og kjekt. For en som ikke er så vant med å trykke så hardt på gasspedal selv. Ah, great! You're alive! Excellent! Okay, thank you.